Ja, hvad? Nå ja. Du kan godt tage et billede af mig nu, far. Prøv at se. Må jeg blinke her og sånn? Ja, gjør det. Kan du mærke forskel, om du kører i, hvad du kører i, Cecilie, allerede? Det er første gang, du må køre i den her jo egentlig, jo. Kan jeg regne ud? Den er hurtigere, den her. Eller lettere. Jeg vet ikke. Ja, det er ikke hurtigt, det ser. På rattet. Det merker jeg også. Jeg skjønte ikke helt hvorfor. Det skal være samme styring, ja. Dette her er en Nei, du kommer ikke med mere. underkjent Nei. bil. Den her er burde solgt mange av, og den selger vi i nesten ikke biler i det hele tatt. Begge var jo fin, da. Ja, jeg skjønner ikke, ja. Det var kanskje Det er godt en så stille og rolig mundovn til at se i en bil, så køber den bare. Men den her, liksom? Dette er en Det synes sgu meget enkelt nu. Har du gjort dit? Men hvorfor Nå. ser det ut som den andre? Ja, det er størrelsen. Det er vel, kan du si, men de som kjøper Toyota Avensis, Volkswagen Passat, de burde kjørt denne. Er det noe dyrere? Han er litt dyrere, men det er mye bedre. Mye mindre feil med den greia her. Og så er det firehjulstrekk. Hvis du får firehjulstrekk på en av de andre, og så er den like dyr eller dyrere. Så Får du altså få den uten firehjulstrekk? Mhm. nei, det får ikke denne uten. Skal den ha et båt